Elisabeth Hegstad? Ja, det det. Ja, det typisk norsk. Ja, ja. Hei. Hyggelig at du kunne komme. Ja, takk. Ja, her kjøkkenet jeg nevnte for deg. Ja. Som du ser, det trenger en totalrenovering. Her litt skjevt, ja. Se, det litt sånn. Det på tide å pensjonere det. Men hvor mye penger det snakk om her? Hva hadde du tenkt å investere? Jeg hadde et totalbudsjett på cirka 250 000, inkludert elektriker og hvitevarer. Og jeg så gjennom gule sider og fant ut at jeg skulle begynne med Norema. Hei. Kan jeg hjelpe deg? Ja, takk. Ja. Det tror jeg du kan. Ja. Jeg skal totalrenovere kjøkkenet mitt. Ja, er det noe spesielt du har i kikkerten? Ja, det er det. Jeg trenger, eller det jeg ser etter, er et kjøkken som tidløst og funksjonelt. Dette kjøkkenet vi ser på her, det jo et av de mest populære kjøkkenene vi har. Altså, jeg solgte det til broren min. Han kjempefornøyd. Du får veldig mye kjøkken for pengene. Og der sto jeg og skulle høre om kjøkken fra denne her store karen, som i mitt hode plutselig ble 3 år. Da får du veldig mye kjøkken for pengene. Men så har du også det da, som hvitt. Hvitt jo veldig tidløst med kjøkken da. Og jeg klarer ikke å ta han seriøst, han som står der og sier kjøkken. Hvitt og vrunt! Og da plutselig fant jeg ut at jeg kan ikke bruke en kvart million på et kjøkken. Kjøkken noe jeg kjøper i en leketøysbutikk, ikke i en seriøs kjøkkenbutikk. Beklager Elisabeth Hegstad og alle dere andre språkforskere er så godt som sikre på at kjelyden forsvinner og skjelyden overtar. Og da vil for eksempel kjell her og skjell, det vil bli det samme ordet. Det samme gjelder kylling og kylling, kjede, kjede og sjekk og kjekk. Og da skulle selvfølgelig alle tro at det ble fullstendig kaos på bensinstasjoner og andre steder, og at norsk ble et mye eller veldig mye fattigere språk. Men vi har funnet ut at hvis vi slår sammen kjellyden og kjellyden til én lyd, så er det bare 22 sånne par med ord som blir berørt. Og en del av disse ordene er jo på vei ut allikevel. Tar dere sjekk forresten? Nei, du ser det. Nei, topp. Denne typen språkendring er jo ikke noe nytt. Altså, det startet jo lenge før 1959. Vikingene for eksempel, de hadde jo ikke kje og skjelyd i det hele tatt. De hadde 6 andre lyder, som altså ble til 2, som nå da blir til 1. Ja, var det forvirrende, så kan du bli med på noe interessant nå, for da skal vi spole rett og slett 1000 år tilbake. Hvor gammel er egentlig skje- og kjelyden? Ja, det er ikke så gamle som de som driver og slåss her i alle fall. Nei, det er ikke det. Nei. Ikke det på vikingtiden? Nei, altså i vikingtiden så hadde de bare S og K og J. Ja. Og av det kan du lage både skje og kjely. Akkurat, så da har du for eksempel skinn her da? Ja, det var skinn. Det var skinn, ja? Det var skinn, ja. Og ja. Skjold da? Skjold, det var skjold. Det var skjold? Ja. Ja. Akkurat. Hva med kjelydene, sånn som i kirke? Hvordan uttalte dere det? Kirka. Kirka? Ja. Og den satt inn med kjære? Tiara. Tiara? Mm-hmm. Og den kjeppen her bak? Ja, det var kepp, klassisk, og kepp litt senere. Men hvordan har det seg at disse lydene endres? Du vet, ordet blir kortere hvis du kutter ut en hel bokstav, hadde jeg sagt. En hel ly. Mer effektivt? Kanskje det. Litt latskap, kanskje? Ja, kanskje det. Litt latskap, ja, tenker jeg. Men er det et nytt fenomen, det der, å irritere seg over språkendring? Nei, det er sikkert hva folk har gjort bestandig. Ja. Bare tenk på 1300-tallet, når de begynte å rote med tak, sånn som på kjørka der. Altså, taket på kjørka ble kalt tak? Ja, ja. Mens dette her, ja. Det var tak. Det var to forskjellige ord? Det var to forskjellige ord. Og så blandet det, eller? Så var det en generasjon som var så slapp i kjeften at ikke det ga det å skille mellom tak og tak lenger. Og da sa de? Tak. Så tak vant, altså? Det fikk over taket. Ja. Ah. Tak, jeg tror! Fuck! Fuck!